folkens, og velkommen til en ny video. Som vi sa i slutten av førre video, så var neste prosjekt. Nå har vi fått tak I girkasse, så nå skal vi forhåpentligvis få inn den og få den til å fungere igjen, så vi kan bruke den. Da vi sitter I mine kalkulasjoner helt feil, så når den I orden, så virker alle biler vei. Og det litt moro. Utenom noen banebil, da, men det bare et karosseri. Så den virker ute. Men uten noe mer jibber-jabber, så fortsatt vi å begynne å skru. Så kommer vi at om litt. Here we go! Trusty old 6-trinskasse fra 4-5 år siden jeg bygde bilen. Og ja, mellomaksling virker jo, bakaksling virker jo. Så satt vi inn I gir. Hallo. Hei. Og så går den fortsatt ikke litt rundt. Og motoren starter og går som den skal. Så dessverre så har nok den I stakkaren gitt seg. Så da må vi bytte den ut, og da har vi mer. Og den glemte jeg å ta til bilen. Og den ligger at... Vi ser. På en skala fra 1 til 10, hvor lur du I dag? Det ser jeg på hvilken ende av skalaen som bra og dårlig, for da dette her retten ser litt bra. For det noen glemte å girkassa si. Der. Ja, vi finner. Vi finner. Hygienarten? Ja. Å nei. Hei, barn. Her ligger den. Der. Prøv å huske den da. Hørte du sånn ut bak huet?
Hæ? Ble du slående ut bak hulet? Ja. Fint å se på deg også. Hæ? Fint å se på deg også, da. Selv om du har fått lov til å se bust ut der. Ja. Bust og god. Det var det som hadde skjedd, ja. Tror du kanskje det problemet ligger der? Tror du? Ja. Rett med nedre øke, da. Da vet du folkens, da har vi bare satt i konebilen. Da skal vi på arbeid og skru litt 948. Så konebilen starter og er trusty den som alltid, selv om den er 2,5 liter. 2 liter eller 2,5 starter lel. Så da reser vi på arbeid og så ser vi der. Yes, da er vi på arbeid og dryp her, og 119 henger der og 940 er der. Nå driver vi med noen girkasser her. Men ja, jeg tenkte jeg skulle bytte over bakhuset her. For her er revers bryteren, og så har vi jo hølleren og girspaken min, men på denne kassen som er fra en Vito, så har vi ikke det. Så da tenkte jeg skulle bytte over hus her, men det viser seg at det sitter jo omtrent som om det skulle limt fast da. Så da spørsmålet om jeg bare må lage meg noe lurt, og så får jeg kjøre uten ryggelys da, for den. Ryggelys. Who cares, liksom? Det er bare å ta bryter fra en sånn, for eksempel. Eller fra en original Volvo eller noe sånt. Fungerer i fjell. Så, ja. Da får vi se om vi får laget noe, og så får vi kaste opp alt i. Det er ikke jeg. Da har vi her hatt. Jeg har fått dregt med noen overganger og greier, eller litt overganger, ja, men sånne hylser, sånn at jeg lager i veiva. At lager i veiva har noe å gå til.
Jeg skal lagre et Evo, eller et fremre. Og det blir inngående på kassa, den går inn I der. Det til lagre her, som går inn her. Og det som hadde skjedd, tror jeg da, at jeg har det sklidtur her, som det går originalt. For jeg har dregt om svinghjulet, så det har vært litt ernstlig sånn originalt. Og da har det vært for mye brøtt sidelengs på denne her akslingen. De har jo litt lark å gå på, og da når han har fri ut for å gire sikkert, og så hatt I natt, og så har dette her vridd seg bare. Så jeg tror det saken som har skjedd. Så da får vi se om vi får bygd opp alt greiene og få det innatt I bilen. Så da... Ja, da får vi prøve å se om vi får ta det nå da. Yes, folkens. Da nyførteren klar for fight. Og her... Har han fått tatt mellomaksling og alt mulig? Ser vel egentlig en dritt oppi der, vil jeg drømme han. Fått tatt en liten girkasse. Med custom mellomaksling igjen. Og bakaksling som kanskje hadde litt av stund. Og dårlig filming I dag igjen, men jeg håper at ting kan bli, håper at jeg kan bli flinkere til dette her. Jeg synes jeg har vært flinkere før, til filming og sånne ting. Så det. Nei, da håper jeg dere likte denne videoen her, så må dere like, kommentere og abonnere, så tales vi I neste video.